Denne piloten et samarbeid mellom Oslo Science City, Honors-programmet på Universitetet i Oslo, Hafslund Eko og Ungt Entreprenørskap Oslo. Det initiert av oss i Ungt Entreprenørskap Oslo, og oppdragsgiveren Hafslund Eko. Målsettingen jo at vi skal kunne være en brobygger inn i det som vi kaller for multikomplekse problemstillinger, hvor ikke en aktør alene eller en institusjon alene kan finne en løsning, men hvor man nødt til å begynne et sted, samle masse kompetanse for å se hvordan det de forskjellige kompetansene sammen skal kunne angripe deler av den problemstillingen. I tillegg så har vi hatt med oss det vi kaller for ressurspersoner. Det aktører som naturlig tilknyttet den utføringen som Hafslund Eko har gitt. Så Hafslund Eko det jo Norges nest største vannkraftsprodusent. Vår visjon å skape en fornybar og fullelektrisk fremtid. Og dette jo på en måte en sentral brikke i klimaarbeid. Og i den delen av Hafslund Eko som jeg jobber, som heter Hafslund Ny Energi, vi har en sånn litt annen visjon, men vi skal skape et mer bærekraftig energisystem og hjelpe samfunnet til å drive denne her omstillingen fremover. Så problemstillingen vi har hatt studenter nå som har jobbet på, det har vært hvordan kan vi jobbe for å energieffektivisere norske bygg og liksom realisere det enorme potensialet som ligger i liksom etterisolering av vegger, bedre varmesystemer, smart bruk av energi, batterisystemer, alle disse løsningene som finnes her i dag, de ikke utbredt nok, og det ligger et helt enormt potensial i å få dette implementert, men vi sliter veldig med å få det til. Ingen som på en måte har klart det på stor skala ennå, og det studentene har jobbet med har vært på en måte å identifisere og redegjøre for alle de tingene som står i veien for at vi skal få dette til, og virkelig gravd seg ned i grøten på denne problemstillingen her, og funnet ut ting som vi ikke visste på forhånd. Vi studenter på Honors-programmet som ble invitert av Ungt Entreprenørskap, Oslo Science City og Hafslund Eko til å gjennomføre løse en multikompleks problemstilling knyttet til strømsparing. Vi startet med å bare sette oss litt inn i problemstillingen. Fikk beskrivelse av Hafslund Eko akkurat hva det dreide seg om. Strømbesparende tiltak i eksisterende bygningsmasse. Og prøve å forstå hva det som gjør at folk gjør sånn som de gjør, med hensyn til strømbesparende tiltak. Så hvorfor det ikke mer strømsparing? Og hva kan gjøres for å øke utbredelsen av det? Det jo ganske rart å skulle gi råd til en aktør som Hafslund Eko når vi ikke har jobbet innen strømbransjen eller egentlig har noe sånn dyp kunnskap om strøm fra før. Jeg vet ikke, vi har kanskje det en grunn til at de vil ha oss med. Det jo liksom, det må være et eller annet perspektiv som de leter etter. Så og man setter seg jo fort inn i situasjonen, men man jo likevel ikke eksperter. Ja. Nei, så vi får jo lært veldig raskt fra alle de ressurspersonene og fra Hafslund Eko selv. Sånn at vi ble jo satt inn i problemstillingen om nok kunnskap til at vi kunne begynne å idémyldre. Og det vel litt der verdien ligger da, for Hafslund Eko. Nettopp dette perspektivet, litt utenfra perspektivet. Vi som ikke alt for indoktrinert i tankegangen i strømbransjen, men bare har fått nok kunnskap til å kunne diskutere det, men fortsatt ikke nok til at vi har en bestemt tankegang. Ja, og det morsomme var jo at vi kom til ganske like konklusjoner som de hadde gjort også, selv om vi kommer fra et helt annet sted. Som betyr at det må være noe ved det som riktig. Det å lære studentene flere måter å jobbe på, og ikke minst det å lære studentene det vi ofte kaller, vi har ikke noe godt ord for det på norsk, student agency kaller vi det på engelsk, altså det å selv ta ansvar for å være med å utvikle egen kunnskap og egen undervisning. Det tror jeg veldig viktig, og det tror vi oppleves som veldig meningsfylt for studentene. Og så det en annet aspekt i utdanningen som jeg tror sjelden kommer frem, og det at du må være kreativ, fordi at du kan skape noe. Det kommer ofte veldig sent i utdanningsløpet. Så det å få muligheten til å kunne være med å skape noe veldig tidlig, det tror jeg gir en stor tilfredsstillelse hos studentene. Og så vi opptatt av en annen side av det. Det hvordan kan vi utvikle disse metodene, disse prosjektverktøyene som studentene nå har blitt introdusert for. Hvordan kan vi lære av dem, ikke minst? Det vi interessert i.
Og hvordan kan vi sette det mer i system? Hvordan kan vi danne en god forskningsbasis for det? Og hvordan kan vi finne ut om dette virker sånn som vi tenker at det virker? Min opplevelse har vært veldig fin, fordi at det som Anders sier, altså det å jobbe sammen med andre studenter, og det å kunne jobbe aktivt i kontrast til å sitte passivt og lytte til andre snakk, det gjør at man får brukt kanskje en større del av sin egen kompetanse og kanskje får lært å bruke den på en annen måte. Jeg synes det å bli utfordret, dere som veiledere på den kreative prosessen har vært greit, altså som egentlig realfagsstudent. Så der igjen kommer den tverrfagligheten inn. Igjen, altså det har vært utfordrende, rett og slett for at også når man jobber i team, så vil man alltid møte ulike personer som er ulike seg selv. Så der vil man alltid måtte utfordre seg selv på det, og kunne være ydmyk overfor andre og lære av de. På lik linje som at man kan få gi av sine egne gode egenskaper. Og det er jo ikke bare i det prosjektet vi jobber med, men den mellommenneskelige kompetansen. Vi har jobbet med design thinking som metode for å prøve å snevre ned konkrete utføringer innenfor en stor problemstilling, sånn at man kan agere på det. Og da har vi jobbet med forbrukerinnsikt i en runde hvor studentene har gått i dialog med forbrukerne selv og borettslag. Og så har vi jobbet med forbrukerinnsikten til de forskjellige ressurspersonene som har vært koblet til denne prosessen, som er næringsaktører, og som er leverandører eller tjenesteytere inn i denne problemstillingen. Vi har møtt flinke studenter og blitt stilt spørsmål som vi har måttet tenke over svaret på. Det har vært nyttig å møte kollegaer med samme interesser for samfunnsutvikling. Jeg synes innsikten vi har skapt sammen har vært veldig bra, egentlig. Nyttig kunnskap om kunder og hvordan forbrukere tenker og hvilke prioriteringer man gjør for beslutninger man skal ta om nye energiløsninger og forberede seg på fremtiden. Hva har vi lært? At det er ikke teknologien som er der hvor skoen trykker. Det er egentlig det som vi har blitt litt sånn i fellesskap enige, både fra ressurspersonene og fra studentene. Og at det er ofte kommunikasjon som er viktig, at det er enkelhet av ting som er viktig, og til syvende og sist også økonomi. Det kan hjelpe meg til å reflektere litt når jeg skal ut og selge mine løsninger, og ha det litt i bakgrunnen. För att lösa sådana här typer av komplexa problemställningar skulle jag säga att det är nödvändigt att arbeta på det sättet att man har en diversified team som sitter och arbetar med det så att man får en bra nyanserad bild av problemet. Att man förstår själva huvudproblemet, att man får ett djup i huvudproblemet som man förstår genom att ha olika typer av perspektiv på det. Det genererar också att slutlösningen blir starkare. Det blir en mer genomtänkt lösning. Då fundamentet för att förstå problemet har skett på en djupare nivå. Studentene har laget og utformet et løsningsforslag basert på de driverne som de har sett at er avgjørende for atferden til forbrukeren. Hvorvidt en forbruker kommer til å ønske å gå for å benytte seg av strømreduserende produkter og tjenester eller ikke. Det løsningsforslaget er ganske stort og vidt, hvor de egentlig peker ut Hafslund Eco som en ledende aktør inn i det vi kaller for en dugnad, men hvor alle de aktørene som har vært med i prosessen kan kobles på. Målet nå er at de actionpunktene som vi har definert i dag, avslutningsvis, de gjennomføres av den enkeltstående partner som er ansvarlig for å ta tak i sine ting. Og så er studentene invitert til Hafslund Eco for å presentere sitt løsningsforslag om en uke. Og jeg regner med at i etterkant av det så vil vi også se ganske fine konsekvenser av den prosessen. Man går inn i en sånn prosess som det her, ganske litt sånn undrende hva skal skje, og man er gjennom
liksom den første dagen. Man har en gjeng med studenter som liksom ikke har innsikt i dette temaet. Det går litt trått og sånn. Men det som er veldig viktig, og som jeg er veldig glad for at vi har gjort, er bare å helt stole på prosessen. I dag, etter siste dagen, så er man veldig imponert over på en måte, hvor langt man har kommet på den korte tiden, og hva man faktisk får ut av det. Og særlig sett i lyset hvor man startet hen, og med utgangspunktet.